Hei, jeg heter Albert, og dette er alle vennene mine. Jeg presenterer Synve, og den andre Albert, og Pia, og Albert og Michelle, Albert, Synve, og Ella og Dela. Og en til som heter Maja. Men nå må jeg bare sette alle de til siden, så skal jeg fortelle en historie. Bla, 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 bla.